Ok, velkommen til Martin, som er presis i historielaget. Så velkommen til nok et møte. Og det er jo en sånn gambling dette her møter i disse koronatidene. Man følger med på hva reglene er for en hver tid. Andre deler av landet så hadde vi ikke kunnet hatt det, ikke Haugesund engang vi hatt det som et møte. Så det, så. Vi er jo heldige, pluss at vi jobber godt sammen med Sola Kulturhus, sånn at vi kan bruke denne salen, så tar 450 mann. Jeg er veldig fornøyd med at det er så mange ønsker å komme og høre på. Nok et tema om flyplassen. Jeg skal ikke plage dere så veldig mye, men det hender de kommer, fordi flyplassen er tross alt en stor del av kommunen vår. Titlen som jeg har valgt her, Sola flyplass, en gang Norges største gård som ble til naturreservat, egentlig er en helt feil titel. For alt det her som jeg skal snakke om nå, det handler om flysikkerhet. Men så er det en konsekvens av flysikkerheten som ender opp i denne titelen. Møtet er todelt. Jeg skal først ta den første delen med når det ble drevet gårdsbruk på gård der, og så skal vi vise en film. Og Odin Leirvåg som er med i den filmen, han skal fortelle og har vært en av de som var med når han ble lagt, og årsaken til han vil fortelle hvorfor filmen ble lagt. Og den handler om Sola, og ble vist på NRK for, ja, det er ganske mange år siden. Så da starter vi med flyplassen er jo egentlig så veldig gammel. Den ble jo åpnet i 1937, bare 3 år før. Kan du få ned lyset litt der i bånd der? Sånn, ja. Og før det så var det jo mye nybrottsarbeid. Det var mange gårder som ble ut på flyplassen, og de ble jo da tvangsinnlagt under flyplassen. Det var Stavanger kommune. De gjorde jo den gangen som de gjør i dag. De bestemmer på nabokommunen, som de har med havnestyret. Den gangen så var det faktisk et vedtak i Stavanger formannskap i 1935 om å ekspropriere jorda der ute. De tilhørte jo ikke engang Stavanger kommune, men likevel så bestemte de dette. Men ok, utover dette så ble jo så kom jo 37, så var jo kongen her og åpnet flyplassen, og det var jo masse folk. Den gangen så var det 2 rullebaner som ble bygd på 920 og 850 meter. Her ser vi fra åpningen i 1937. Og det dere skal legge merke til også, det er at det er svære, utenom betongen, så er det svære områder med bare gras og merker. Dette var jo for av sikkerhetshensyn. Dette bildet er antagelig tatt i 8 eller 39, fordi hangaren på det forrige bildet var ikke ferdig i 1937. Det er litt vondt å se, dere klarer det kanskje bedre her enn jeg klarte på PC-en hjemme. Hvis dere ser på jordet på andre siden, så går det masse sauer. Så før krigen, så hadde de 500 sauer til å holde graset nede. Hva de gjorde når de landet fly, det vet jeg ikke, men det må ha vært litt av en jobb. Så du ser de små prikkene som er der oppe. Ja, det er noen som er oppi der. Så, når jeg lagde denne for dette her lille innlegget her, så kom jo da til 9. april, når de dalte ned fra himmelen, disse falsamjegerne, og tok Sola på ganske kort tid. Men da er det klart å lure på hvor ble søvn av. Så jeg lurer på hva middager de hadde tyskerne de første dagene. Det er aldri noen som snakket om de 500 søvnene. Og det er så, da ser dere også,
når de har landet og fått ro i det. For da sa vi litt. Men hva tyskerne gjorde for å holde gaset nede, det er det ingen som har skrevet. De hadde med utstyr som står som vi ser her, som stod utover flyplassen. Så det er kanskje ikke så lett. Og dette bildet er jo da tatt før november i 1940, fordi at kirken står der enn i september. Den ble revet i september. Så når tyskerne forlot Sola, så hadde de jo utvidet ganske drastisk. Dere ser de to gamle rullebanene, og så har de bygd en øst-vest-bane på mye bredere. Her er de kamuflasje med alt, for at folk når engelskmennene kom, så ikke skulle oppdage det. Det gjorde jeg helt sikkert allikevel. Men det er klart, det ble større områder, og det gikk jo ikke an med sauer når de hadde økt flyaktivitet etter krig. Flyene ble jo større, så noe måtte gjøres. Og hvis vi ser her et bilde, så det er ikke det helt siste bildet for flyplassen, men de hadde da hele området, når det ble justert litt etter alt det som tyskerne hadde tatt, så var det 4000 mål til hele flyplassområdet. 2500 mål av dette her er jo da dyrkbar mark. Så, og ansvaret for å holde de jordene nede, så de var sikre for når tilfellet var flyhaveri, var da altså Luftfartsverket i dagens Avinor, og det var da Ulstein Olsen, som var luftfartssjef. Vi sjekket for datter og på besøk i dag, så USA har latt meg skanna de bildene. Han var en driftig kar, han var jo både sivilingeniør og flyger. Og var med og bygde flyplassen og hangaren på slutten. Så det var da noen kom på den ideen, og dette gjorde de på Kastrup. De tok og lagde grasmjøl av det graset der ute. Og det ble brukt til egg- og kyllingproduksjon for å styrke egg og skalle på egg. Så da foreslo luftfartssjefen at til myndigheten i Oslo at de skulle bruke de markene til krasmjøl. Det tok jo en stund før de klarte å bli enige, og i 1953 så ble det vedtatt å bygge en krasmjølfabrikk, og den skulle drives av Rogaland Felleskjøp. Og for de som har gått forbi den der, så kjenner man kanskje lukter gjennom trent ennå. Det sier dere der borte. Alle som gikk forbi det på Stangeland skole, de var vant til lukten. Så dette måtte jo drives som et vanlig jordbruk, eller med både såing, gjødsling og innhøsting. Det kan ikke vært veldig enkelt, for akkurat på den tiden der var vi under den verste perioden under den kalde krigen, og det var i 1955, så var det jo 6 skvadroner på Sola en periode. Hvordan de fikk det å dyrke det effektivt, det kan du lure på. Men her ser du noen bilder fra flyplassområdet. Det er jo litt kjekt det bildet der nede der til venstre. Der du ser denne forhøstdagen som kjører der og samler inn omtrent mellom flyene. Da det var slått, akkurat som silofor, så ble de kjørt inn til fabrikken. Det var jo da ofte 2 hengere bak hver traktor, kanskje 3 år. Dette var jo sesongarbeid, det gikk fra mai til september, så det var en ekstra kilde for noen bønder, og for det studenter, ikke sant, Martin? Og det ble jo kjørt døgnskift da, for å få det til i perioden. Hvis du ikke så, så så du fabrikken, den lå jo rett bare gamle jordseng. Der inne så tørket de graset på en stor pist,
under den, det glaset var det da mellom 85 og 170 grader. Og etterpå det var tørka, så var det en kvern som lagt mjøl av glas. Den prosessen var jo selvsagt veldig brannfarlig. Det var bare en annen plass i landet de lagde glasmjøl. Som et resultat av dette, så eller, i den første perioden så ble det bare produsert etter det som fellesskjøpet trengte her i distriktet. Og det var ca. 1300 mål som ble brukt i grasmjøl. De andre 1100-1200 måler, de satte Ullestad Olsen selv i gang med og dyrka korn. Så det var jo en kjempestor gård. Og i 1956 så fikk han kongens fortjenestemedalje i gull for den største korndyrkeren i landet. Her ser vi bildet han får kongens fortjenestemedalje, og her er diplomen. Så jeg fikk lov til å scanne inn når han fikk kongens fortjenestemedalje, og ikke for det han trengte flyplassen, men for det han trengte med gård. Det er litt under. Fabrikken var litt liten, så i 1964 så bygde de en ny fabrikk, litt annen prosess, tørkeprosess. Den ble plassert inne i Ølværskogen. Den er der dag i dag, der så golfklubben holder til. Ser litt skjerpig ut. Så i 1967 så sluttet lufthavnen med kornproduksjonen. De fikk beskjed om at det var ikke deres primære prøve å drive med gård. Og områdene som før var brukt til korn, det ble nå brukt til grasmjøl. Og de dyrket nå opp til 2500 mål med grasmjøl. Produksjonen var ganske jevn, med 1300-1700 tonn årlig. Men i 1980-året så gikk driften dårligere og dårligere. Det var dårlig vær i noen år, og de fyrte jo med olje, og der økte prisene, og gjødselprisen gikk også godt. Så i 1992 var det stopp med grasmjølproduksjon. Og det er jo en liten paradoks i dag med disse her bærekraftige måler som de skal ha, at de kjører rundt med robotklipper der de kan produsere ting til folk. Sånn er det i dag. Så dette var jordbrukseventyret på flyplassen. Men som sa, dette handler egentlig ikke om jordbruk, det handler om flysikkerhet. Så jeg har skannet noen bilder når de har brukt disse jordene. Så tydeligvis har det vært nødvendig. Her er to tilfeller, 1952, der de pløyde inn på jordene. Og i 1953 var de også ut på. Det er ganske mange sånne havaribilder fra den tiden. Fikk jeg sånne bilder fra sol- og flystasjonen her. Det var 55, 56 også, så har det jo vært på pløyd. Med flyet, og der 50. Langt inn på jord. Så vi går ut fra ingen fra kjeftet, og ikke går i ågren min når dette her skjer. Så dette var den første delen av dette møtet. Den andre delen varer ca. 40-45 minutter, så skal Odin lære og si noe lupt her. Ja, om det blir så glupt, det vet jeg ikke. Vi går ifra Thor til Odin. Vi får se. Vær folkens, jeg heter Odin Leivåg, og jeg skal, normalt snakker jeg om historie. I dag så skal jeg snakke om fugl. Men det har litt med historie det å gjøre. For over 20 år siden så var jeg sjefjeger i båten Seif her på Sola. Vi hadde tre baser i båten den gangen, og jeg hadde ansvaret opp at de ansvaret her på Sola.
Jeg hadde en tilleggsfunksjon til det å være operativ sjef, så var jeg også utpekt til å ta vare på dette problemet med fugler og fly. Det er nemlig slik at det ikke er problem med fly på en flyplass hvis det ikke er fugler. Det er heller ikke problem med fugler på en flyplass hvis det ikke er fly der. Det er samtidigheten med fly og fugl, det kan by på problemer sikkerhetsmessig. Så sjefen min ringte da en dag, og så sier han det, nå må vi gjøre noe med disse flykollisjonene på Sola. Sola er den verste plassen i landet, og hver gang jeg tar dette opp med myndighetene, så kommer ingen vei, sier han sjefen til meg. Kan du se på dette? Jeg har ikke greie på fugl, sier han. Ja, men det må du skaffe deg. Ja, da må du gi meg penger. Så fikk jeg penger, og så reiste jeg på diverse kurser og konferanser i Kanada og i USA og litt forskjellige steder, og så bygde jeg opp litt kompetanse. Jeg er ikke ornitolog, jeg er ikke zoolog, men jeg har jobbet veldig mye med sikkerhetssystemer i flysikkerhet. Så begynte jeg da systematisk å se på dette her solaproblemet. Og da slo det meg at det er et universellt problem i hele landet, og det er på grunn av at landet er konstruert sånn som det er. Fuglene, de skal samme veien som flyene. Vi har samme ledene som vi trekker i, enten vi er fugl eller fly. Så dette her er egentlig ikke lett å løse. Og sett ifra fuglens problem, så er det flyet som er problemet, for fuglene var her først. De har vært her i flere hundre millioner år. Så dette her var vi som trengte oss inn på fuglenes område. Og det med reservat som står i titelen her, det er ikke så dumt. Jeg skal ta litt mer om fugl etterpå, jeg skal ikke prate for mye om det, men en dag på kontoret mitt så banket det på døren. Så kommer det inn en NRK-journalist, hun heter Turi Borgen. Og så kommer det en kameramann som heter Tom Edvinsen, så sier de det at vi har tenkt å lage et program om dyrelivet på Sola. Ja, men det driver med fugl, nei, på fly. Hvor kom jeg inn i bildet? Jo, hun hadde en nabo, og han var flykaptein, og han sier hvis dere skal ha greier på dette med dyr på Sola, så må dere snakke med Odin Leilmo. Vel, vel, vi får da kommer litt til bunns i dette, så spør jeg, har dere greie på fugl? Nei. Har dere greie på børstrek? Nei. Men vel, da tar vi en times foredrag på dette her. Så er det foredrag for de to en hel time om problemer med flykollisjoner. Så ble de så fengslet. For først dette programmet om dette dyrelivet, det skulle vare i 3 minutter på Norge rundt. Så spurte de om jeg kunne være konsulent og se på dette med dyreliv i et sikkerhetsperspektiv på Sola. Ja, kjør på seg. Vi tar gaver frem det vi kan. Så da ble programmet utvidet til 20 minutter. Så laget vi en del, jeg har jo ingenting med det de laget egentlig, jeg var kun konsulent innenfor dette med fugleproblemet. Så laget de en grovutkast på dette programmet, så sendte de det til Oslo. Så får jeg telefon, spør de, har du noe imot at vi utvider programmet til 50 minutter? Nei, det har jeg ikke, og det kommer fra en verden som er glad at vi kan få prate med, vi får prate til bedre er det. Kjør på! Så det der programmet her, det ble da vist på NRK, og det har faktisk vist 3 ganger, og det fikk en pris. Ikke på grunn av meg, men på grunn av innholdet, og spesielt for kameramannen. Han gjorde en fantastisk jobb, og han lå faktisk i telt ute på Sola i 60 døgn, ikke sammenhengende da, men i løpet av en ganske lang periode, for å få de beste dyrebildene. Men så må jeg tilbake til dette her med fuglen. Hvorfor er det så mye fugl på en flyplass? Jo, det er fordi at det er et reservat. Vi har gjæret inn et område hvor det ikke går folk. Og vi holder dyrene på utsiden av gjæret. Det gjør at fuglen føler seg trygg der. Og en fugl har ingen skrekk, ingen angst for et fly. En fugl er ikke programmert opp i hodet sitt til å være redd for fly. Han har ikke fått noe beskjed fra naturens side i evolusjonen at det er noe problem. Men det blir jo et problem fordi at de kolliderer. Og et fly kan bli ødelagt, og det kan havarere hvis
denne kollisjonen er kraftig nok. Det vet vi om Sullenberg som landet i Hudson River i 2009 mot New York. Så vi har også mistet en del flymaskiner i Norge. Og hvis du tar hele verden under ett, så er det omkostningen i løpet av året 1 milliard dollars i utgifter til reparasjon og driftsavbrudd. I tillegg så er det en god del havarier, og det er ca. 35 000 børstags rundt om på kloden per år, og i Norge er det 700. Fuglene er på en flyplass av fire grunner. Der kan de finne mat, der kan de hekke, og der kan de skjule seg, og der kan de loafe, som rekalerne kaller. De kuler han litt av, de slapper av. Så da er det hvilken fugl snakker vi om? Ja, det er litt interessant, for det kan variere gjennom sesong og gjennom døgn, fordi at vi har fugler som er stasjonær, vi har de som er commuting, som pendler frem og tilbake om dagen, så studerer vi om kråka, og så har vi de det der som bare stikker innom. Og de er da kanskje for å spise frø, de er kanskje her for å spise mus, de er kanskje her for å makke. Derfor så må du alltid forvalte dette reservatet på en sånn måte at du vet at ikke du favoriserer en eller annen fuglart. Og du må også da vite når er det den største trusselen er. Dette er komplekse økosystemer, så hvis du har en dype fuglart i østenden av plassen, du gjør noe med den, så flytter du gjerne problemet på vestenden. Så du må hele tiden ha jonglere med dette. Du kan ha skremmetiltak, du kan ha kanon, du kan ha all slags rare ting som popper opp, og fuglene blir redd. Hjernen er ikke stor på en fugl, men det er en ting han har lært seg. Det er skremt, det har ingen konsekvens, ingen dør, det har ingen problem. Så nesten alle skremmetiltak, de vil ikke virke etter en stund. De habituerer, som vi sier. Så da, i denne her filmen vi skulle lage, så fortelte jeg litt om dette her til NRK, og de filmet, de var med meg og fløy. Vi var langs kysten, han var i cockpit, han der, NRK-kameramanen, og fikk ganske fine bilder. Da vi skulle lande på Værnes en dag, så sitter han her, jeg flyr inn, og like før vi skulle sette oss, hadde vi vært 10 sekunder senere ute, så hadde vi antageligvis kollidert med 7 store gjess som gikk rett under nesa på flyet. Heldigvis, det hadde antageligvis ikke gått bra det, men jeg tenker det fra dramaturgiens side, som en Hollywoodmann, så hadde det vært kjempeflott. Men det hadde ikke vært noe bra helt sikkerhetsmessig. Og det er fordi at disse her flyene, gårdstrekkene, de følger opp luftledene. Og de er da høyt oppe som regel, det er sjelden du treffer de langt nede. De fleste børstags, de skjer fra 3000 fot og ned, og så er det progressivt mest på banen, og så er det mindre 3000, og så treffer du noen da gårdstrekk og sånt litt oppe. Den høyeste børstagen som er registrert, det var i Vestafrika i 35 000 fot. Nå er det selv om jeg går inn i et foredrag, så kanskje kan jeg utarte her. Hvor lenge kan jeg holde på? Hvor tid vil du starte filmen? Jeg tar et par minutter her. Dette her konsulentoppdraget mitt her, det var ganske interessant. Jeg fikk jo fortelle om dette her, men de klipper jo ut, og de tar ikke alt med som jeg synes var viktig. De tar det som de synes er viktig. Og så hadde de da kontakt med lufthavnforvaltningen og bakketjenesten og alt slik som det her. Og da må jeg skynde meg å si, på slutten av filmen, så er det noen sterke scener. Da skyter de måse som bare det, og dreper de. Og det advarte jeg mot, for jeg sa det der fører jeg ikke fram. For det første så er det et etisk problem, man dreper ikke fugl på den måten. Det var en periode hvor det var lovlig i Norge å ødelegge fugleegg på flyplassene, for å hindre tilvekst. I dag får du ikke lov til det. Du må søke departementet både her og der for å få lov til å gjøre det. Og det å skyte fugl, det blir mer og mer upopulært. Både i New Jersey, det er en stor flyplass, der er de store problemer med gås, og hundrevis. Der ble av miljøvernhensyn pålagt å flytte
og fange på hundrevis av gjess og flytte dem, ikke drepe dem. Det som skjedde her på Solaker, denne filmen, da var de ute og filmet noen av disse her Burstrike-personellene, og de skjøt så bare det, og de ligger død. Det som er problemet er ikke med det etiske, men det er økosystemet som slår til her. For hvis du desimerer en art, så blir han ikke borte. Enten så kommer det nye tilskudd til den arten, hvis du desimerer enda mer, så får du inn en ny art. Og da har du ikke vunnet noe. Så det er et stort problem. Så jeg var veldig skuffet for at de tok denne scenen på slutten der, og det ble reaksjoner. Norsk Ornitologisk Forening gikk til frontalangrep på NRK bak at det er der. Ikke på NRK som hadde filmet det, det var ikke det største problemet, men det var det at de gjorde det på Avinor. Men, ok, da tror jeg vi gir oss. Da går vi rett på film. Skulle det være noen spørsmål, så får vi ta det derpå. Snurrfilm.